Vi kan klippe det bort etterpå. Ja. Nei, han sa han skulle være her hvert øyeblikk. Ok, er vi klare? Kamera går? Ja, kamera går. Da begynn. Solveig, hvor er vi? Nå er vi på HV Leirplass, der vi skal være med på Splashcamp. Vi skal intervjue de som jobber her og finne ut litt mer om den tragedien som skjedde her for 5 år siden. Da var det 18 ungdommer som forsvant inn i skogen, og derfor skal vi gå inn i skogen og finne bunkerne og prøve å finne ut hvor den bleia. Var det bra? Det var bra. Ok, okay, det tar vi. Ja. I den bilen? Ja, i den bilen. Å, oh, fy. Ja. Ja. Er det dere som skal sitte på? Ja, du har hatt det som kjører. Ja. Vi skal til øya. Ja. Ja, fint det. Jeg har ikke vips. Nei. Vi har vel noe cash? Ja, vi har vel noe kontanter. Vi har noe. Skjøpmannsker. Vet du hva som skjedde med den hendelsen for 5 år siden? Hva enn dere gjør, ikke gå ned i bunkeren. Hvorfor ikke det? Hva er der nede? Ikke gå ned i bunkeren. Kan du si hvorfor? Kanskje vi kan spørre de. Ok, folkens, nå har vi kommet frem til Splash Camp, så da tenkte vi å spørre disse folka. Det ser ut som de jobber på campen, og da skal vi spørre dem om hva som egentlig har skjedd her. Kom igjen. Hei! Hei! Kunne dere svart på noen spørsmål? Ja! Ja! Vi lurte på hva som egentlig skjedde med de ungdommene for 5 år siden. Vi har hørt noen rykter om at 18 stykker forsvant. Men det er bare løse rykter, tror jeg. Løse rykter? Ja. Oh, ja. Så, men i år er jo Splash Camp veldig gøy, da. Nei, vi har dokumentarteamet fra Folkehøgskolen i Telemark. Ja. Vi vil bare stille dere noen spørsmål, hvis det er greit. Ja, du snurrer. Ja. Ja, for dere filmer. Ja, er det greit? Vi sendte mail. Ja. Hva gjelder vi vil intervjue dere om Splash Camp. Ja. Det er vel ikke farlig? Nei. Ok, jeg tror jeg er trygg her.
hørt noen rykter om at det var 18 ungdommer som ble borte? Nei, det var ingen som ble borte på camp. Var du der da ungdommene forsvant? Du må flytte deg litt. Du må passe deg. Du står litt i kamera. Har ikke du regi på dette her? Ok, greit. Ok, vi kjører. Jeg er klar. Snurrer du? Ja, snurrer. Ja, det er bra. Vi står nå her i bunkeren som ble bygd under den tyske okkupasjonen i 1941. Det var nettopp her den tyske, ikke sant? Ja. Ja, ok. Den tyske gruppeinnføreren Peter Reichhausen skjøt seg selv i hodet. Og det var akkurat her også som... Hørte du? Nei, slutt å tulle. Nei, jeg kødder ikke, jeg hørte dere det! Nei, kom igjen! Vi står nå her i bunkeren som ble bygd under den tyske okkupasjonen i 1941. Det var nettopp her gruppeinnfører Peter Reichhausen skjøt seg selv i hodet. God natt! Kan du slutte å kødde? Løp for faen! Løp for faen! Det går! Hva er det som sa jeg om å være her, Skeven? Vi må dra! Vi må dra nå! Har dere vært i bunkeren? Har dere vært i bunkeren? Få dere vekk! Få dere vekk! Jævla kjæring! Jævla drittange! Ha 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 ha!